På vei til et av øyas mange supermarked oppdager Martin at forskjellen mellom Kos og Norge ikke særlig stor. Norsk tre. Så låser de fast trærne, har du sett? Det ikke noe dårlig, se. Du kan skade deg på en sånn vei. Men du tror ikke du skader deg på den? Ja, men den her er jo rundt. De har noen gode ideer her borte. Se her. Står til og med supermarked. Hallo. Hei. Se den ut som modell i hvert fall. Norske modeller. Du vil kanskje ha noe annet enn vann? Ja, helst orange juice. En sånn. Det kjenner jeg til. Det bonden kjenner til, det spiser han. Hvordan skal vi ha noe litt godt for deg? Det er ikke det godt for meg, det. Nei, er det bare godt for deg? Ja. Hæ? Ja. Ja, ja. En har i boka vi spanderer for oss. Nei, jeg vil ikke ha. Du, jeg har funnet den. 50, very high. Jeg har P20. Ja, men 20 er jo mye lavere. Nei, det har ikke noe med det å gjøre. Det skal du ikke bruke, det er olje. Hæ? Vann skulle jeg egentlig. Vann? Det er jo bare å ta en sånn. Nei, så stor vil jeg ikke ha. Så nå er jeg plutselig blitt vannbæreren din. Se her. Der har de både torsk og sei. Sild, uer, blekksprut, snappertype, middelhavsfisk, flyndre, her og sardiner, to bisper. Ja, det er en sånn liten leureka. Nei. Jo, du ser jo det som kjemperekk. Det ser ikke sånn. Det var ikke, jo, ikke fisk, det der som så seg i rekk. Men det ser litt annerledes ut i frusevane som hos oss. Det så ut som reker. Vi er penere. Svære. Det var i hvert fall ikke noe norsk sild der. Nei, og hvis jeg står lenger her i solen nå, så blir det varmt vannsvann. Den er grei. Som et minne fra Kos ønsker Martin seg en suveren souvenir som han kan pryde veggen med hjemme i Drøbak. Hva er det du vant med til å sjekke? Ja. Nei, jeg skal ha karikaturbildet. Masse med bilder hjemme. Hundrevis av. Ingen karikatur. Yes, man. Smile. Yes. Ja, det blir sikkert verst mulig, men det er jo det som er meningen med en karikatur. Smile, big smile. My wife is laughing head off. Få en spesiell plass hjemme hos oss. Jeg synes det er så morsomt å se på det, men ærlig talt, jeg kjenner den ikke igjen, men kanskje når man må se bort og komme tilbake og se på den, skjønner du? Nei. Men likevel, jeg synes den er søtt. Are you finished? Yes. Eight. Eight? Eight. Oh, that's too cheap. Far på beachen. Ja, de bollekinnene. Ja, den er litt... Ja. Feil. Feil? Ja, men det er jo en karikatur. Ja, men se her på de karikaturer. Du ser, du gjenkjenner folk, for eksempel. Han, fotballspilleren, han... Han? Det ser jo ut som... Det er han. Det er jo heksa fra et eller annet. Ja, ja. Pip! Håh!